meg. Ok, nå skal vi kjøre. Det er helt svart. Rusker du da? Det er fordi det er mørkt. Kom. Det er solen. Let me see three. Everybody, look okay. at me. I'm alive to find my. Ok. Ok, ser det her? Nei, faen. Ok, i hvert fall. Det her er vi har lånt. En BMX-sykkel av vår kjære venn Even og... Nei, det er han andre. Even og Martin. Ja, som at de er brødre, og de er veldig kule. Og så, ja, det er begge tre grønne, fordi de er... En ny sykkel. Han ser. Ok, og nå skal jeg filme mens jeg kjører nedover. Og jeg gir ikke å kjøre bakken. Ok, og så skal vi lyske på de i teltet. Jeg skal bare... Ok, så hvis det kan... Jeg legger mye på mercy. Sånn er det at... Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal filme. Skal jeg filme? Hva skal jeg filme? Skal jeg gjøre sånn? Ok, nå gjør jeg sånn her, og så kjører vi. Ok, nå er nok. Kjør! Altså, dette er veldig... Ikke gjør det her fordi, hjemme, fordi det kan skje veldig mye. Åh, gært. Fordi, ja, ok, nå må vi være veldig stille, fordi nå skal vi gå og lyske på det. Og ja. Nå får vi avslutte den filmen for nå, ok? Og så snakker vi.